Lengste vinkel. Corneren på første stolpe. Detter ned i beina på Tufekcic, som på et eller annet vis løfter den ball over mål. Og blokkerer. Her er Haaland. Ut til Jaff. En mot en her, mot Eftevåg. Går innover. Går enda lenger innover. God redning. Her er Tufekcic. Remmen. Der er det skåring på Brann 2. Og målet kommer fra Lars Bjørnerud Remmen. Fint, Lars Rolme. Var det god, Remmen? Flott ball fra Patrik Andersen. Her er Martin Helland. På skuddhold. Går for det. Legger den utenfor. Nytt hjørnespark. Headingen mot mål. Og der står det 1-2. Hildal. Hildal en mot en. Får Marcelli med seg. Kan skyte her da, Hildal. Gjør det. Kielen. Ho-ho-ho-hoi! For en avslutning av Lars Kielen. Dang. Fin touch. Herlig ball ut til Hildal. Vinker inn i feltet, Dang. Får den. Så ender avslutningsforsøket. Klausen setter den opp. En fantastisk ball opp mot Martin Helland, som blir tatt. Og da skal det vel... gis dagens første gule. Bare seg på den lange mot Bol, så er det en god ball. De vil ha hands. Får ingenting der. Og så har linjemann vinket for noe. De har blåst, og det er straffespark for Munkene. Stepper opp, og sender Klausen feil vei. Og han sender også Lysekloster i ledelsen. Renner inn mål i begge ender. Her blir Tufekcic sendt av gårde. Inn i 16. Skal han gjøre 3-3 da? Det skal han! Tufekcic utligner rett etter at Lysekloster har tatt ledelsen. Oi, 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 oi. Der skal det gis gul til Jaff. Spiller i returrom som kan skyte her. Ja, her kommer Kielen. Legger den over. Får allikevel komme til skudd. Herlig stuss fra Bolse. Her da, Dang. Skal Lysekloster ta ledelsen igjen? Alexander Dang. Og så er det Patrik Andersen som ender opp med å sette den i eget nett. Eller er det Dang? Vi skal ta en kikk på det. Bare ta plass i feltet igjen, Dang. For her kommer innlegget. Dette er ned til Bolse. Nesten som for skutt. Her er Sander Martinussen. Også er det scoring, men det er offside. Får Kielen på seg. Rister han av. Lægreid. Inn i 16. Innlegget der. Her er det Haaland. Får du skutt. Får lagt den til Eikrem. Flosser den over. Skal de komme med enda et bytte, Lysekloster. Og så er det en frekk manøver fra Joakim Edvardsen. Så han løper inn mot midten når han skal byttes og setter seg ned. Tveit går mot linjen. Innlegget. Det er godt! Og der er det Lægreid. Ai, ai, ai. Ball klareres unna, og Lysekloster kan juble for seier her i lokaloppgjøret.